jeg er jo kanskje den grisete typen som spiller, og så skal jeg drive og stoppe grisete spill som dommer. Dytter på kontra, stygge taklinger, nedrivninger bakfra, stygge kommentarer både til dommere og spillere og på både andre og eget lag. Når du sitter da, og får til, og liksom du merker at spilleren er fornøyd og laglederen er fornøyd, at det liksom blir en god stemning på banen, da er det morsomst. Ikke en dritt. Negative med det er at det kanskje av og til kan gå veldig hardt for seg. Mest sannsynlig en Toten-spiller som fikk en feil utvisning, så vi fikk 3x2 rødt kort, så det var kanskje litt kjedelig. Sammålet med andre dommere og spillere, det er en veldig fin gjeng, vi må passe på å ta vare på hverandre. Det er vel en grunn til at man blir dommer. Og jeg tenkte at jeg kommer til å komme mye lenger som dommer enn som spiller, og det har jeg hatt veldig rett i så langt. Utfordret fordi man kanskje ikke var den snilleste spilleren på banen, og trodde kanskje at man var litt bedre enn de dommerne. Så ble det spørsmålet, ja, men Espen, kan ikke du begynne å dømme? For du kan jo tydeligvis det er mye bedre enn andre. Jeg visste han er det, sa jeg. Det vet vel du, jeg har ikke regnet på det.